Ja, jeg var førstemann på automaten tydeligvis, så må varmes opp. Men nå var han klar. Var varm. Ellers er rommet så verst. Ja. Lite og fint. Rent. Veldig rent. Vær i dag er ikke så verst det heller. Fint kjørevær. Storblomman klar. Måsen har vært klar lenge. Nå er det 13 grader. Meldt. Finnes det frokost på veien? Det blir nok et annet sted. Om ikke annet en pølse på en bensinstasjon. Gårsdagens turen gikk fra Arnselv, skipet en liten pitstop der. Birta var og endte opp her på Sørkjosen. Så dagens etappe er jo til Alta, videre over fjellet til Porsangerfjorden og til Lakselv. Det er fjordutsikt like overnatt med fjordutsikt like ved Lakselv. Send en melding til Tore først. Da er vi klar. Begge to. 10:09. Da sier han 364 kilometer. Da kjører han det. Takk for meg. Det var på taket overnatting. Ålreit sted egentlig. Ikke bare egentlig, det var at det var nyopusset. Rommet var kjempefint, nytt, fint bad. Ja, ingenting å klage på, det er bare sutring på morgenen. Så da er jeg på E6-en. Så først tettsted vi kommer til, det er jo Storslett. Det er vel kommunesentret her. Med rådhus og diverse. Stedet her har jo flyplass også. Den ligger her på Sørkjosen, eller i Sørkjosen. Så da tenker jeg å kjøre en time eller to, og se om det er noen spisemuligheter etter hvert, i og med at det var noe frokost på morgenen. Det vil si, hadde man bestilt, så hadde man sikkert fått en baguette kvelden før, lagt i kjøleskapet. Men siden jeg ikke hadde bestilt, så åpnet ikke kjøkkenet på morgenen for klokka 10, og det var, synes jeg var litt sent å starte hjemme at det er såpass lang kjøring i det. Her er det også hvor man tar av til Reisadalen, som også er kjempefin. Her har vi Reisaelva vi kjører over. Reisa nasjonalparken. Kvænangen. Ja, vi kjører inn i Kvænangen kommune, og her er vi på høyeste punkt langs veien, og den ligger på 401 meter. Kvænangsfjellet. Fantastisk utsikt. Så! Oi, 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 oi. Jeg blir rørt. Uff, uff, uff.
Så flott. Where is the line between dreaming and feeling blue? It's 4:00 in the evening. I haven't left my room, but the truth is, if I'm honest, I feel stuck here in the middle. Am I one of those crazy people? Should I stay here or should I let go? Pull the sheets over my head, hoping change is gonna find me. You don't have to remind me I'm doing nothing at all. I'm ruminating on a blank wall, but I feel stuck here in the middle. Am I one of those crazy people? Should I stay here or should I let go? Velkommen til Burfjord. Ja. Kafé E6. Jeg tror ikke det så veldig åpent ut. Det blir vel ikke noe frokost på meg for Alta, kanskje. Det er 9 mil dit. Jeg har kjørt 1 time nå. Nei, se på fjellene der ute. Herlighet. Åh! Beinstrekk og drikke litt. Det er like utenfor Alta, det var en liten time inn. Her bygger de et svært djupvannskai. Langnes næringspark. Planert ut, og her står det bobiler og en flokk med rein. Funnet sett, ja. 4 bobiler har funnet plassen sin. Så alt der ligger inn der. Har vi Talvik utenfor Alta. Det er 4 mil inn til Alta. Ja, fin liten bygd.
vi Kåfjorden. Det er også krigshendelser her som var Tirpitz lå her. Og ble bombet og skadet. Og mamma hadde noe slekt her i sin tid. Når vi for og reiste mellom Lakselv og Tromsø, brukte vi å stoppe over her og overnatte av og til. Hos Pettersen, Harry Pettersen. En hale, finne på Norwegian. En av krigsheltene. Det var overraskende. Det har ikke vært så mye snakk om det. Nå tenkte jeg skulle ta en sving om bortom huset der jeg kjører gammelveien. Her er jo nytt anlegg med bru og tunnel i fjellet her på andre siden. Men jeg skal ta en tur innover gamleveien som vi kjørte før. Sving til venstre inn på Kåfjorden. Tirpitz museum. Nei, jeg har bare kjørt forbi det huset der borte. Jeg klarer ikke å... Jeg kjenner meg ikke igjen. Jeg var jo bare guttunge på den tiden. Nei, det kan jo være revet og valsa ned for lenge siden. Her er vi på E6 igjen. Ja, da er vi kommet til Nordlysbyen, Alta. 18 grader. Klokka er 10:30. Og nå trenger jeg å få meg noe å spise. Det vil si, det er ikke sånn overhengende fare, men jeg er ikke så sikker på at det er så mye etterpå. Etter alt det. Nei, men det er jo bare 17 mil til Lakselv, så jeg behøver jo ikke mat. Men jeg har 2 bananer. Det hjelper godt. Så her kommer Altaelva ut. Stor og fin. Så, det ble ikke noe frokost i Alta, så da tar vi en banan eller 2 her, tenker jeg. Deep down, I know I might be headed for teardrops. Now that you got me started, I just can't stop. No, no. 'Cause I love you, baby.
Snart bading. Det er god vær. I høga nord. I just can't quit you now 'cause I love you. Yes, I do. I can't let you go, baby. I can't let you go, baby. 'Cause I Ja, love da er vi på Sennalandet. Høyeste punkt på veien med 385 meter. Det er flott. Her står skupen klar. Ny sesong. Cause I love you, baby. No, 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 no. Can't let you go. Cause I love you, yeah. There was a time I didn't have romance. But after I met you, I felt it was my chance. But nobody tells me good things about you, baby. Det er store dyr, altså. I luften. Kommer seg av gårde. Men det var jaggu varmt og godt. Tyskere fra oppakting, til og med fluktstol på en Viesne. Og det andre en lille Dominator med ryggsekk. Så BMW-en har alltid. Her har nok Laumakken vært og gjort sitt inntog på trærne en gang. Det står uten løp mange av trærne. Kommer vi til trafikknutepunktet Skaidi. Så får vi se, da tar jeg meg en sen frokost her over 1:10 ja, det tenker jeg kan gjøre bra. Ja, det var en kjapp frokost. Nå er det Lakselv neste. Knappe 9 mil. Da er vi velkommen til Porsanger. Hadde satt et waypoint tydelig litt utenfor E6-en, og nå så man 2 dype hjulspor som forsvant i myra. Så jeg måtte si, den ruta er ikke aktuell for meg. Ikke i dag. Ja, da kommer vi ned til Olderfjord i Porsangerfjorden. Her overnatta jeg i fjor.
skal blåse friskt her. Follefjord. Kommer vi ut i Porsangerfjorden. Da er vi i Ytre Billefjord. Som litt av grend langs Porsangerfjorden. Da er vi i nabogrenda Indre Billefjord. Der var det. Yes. Plages det av dyr i luften? Der inne er laksen, inne i dimman. Da kommer vi til Stabbursnes på Stabbursdalen. Her var vi masse på tur som unger. Både sommer og vinter. Bærtur på sommeren selvfølgelig, og litt bading i elva her. Det var fint. Veldig fint område. Det er vel nasjonalpark. Grå bygget til høyre her, det var lensmannskontoret i sin tid. Det var kommunehus også, tror jeg. Eller venstre. Sikten det, ja.